Jeg har lyst til å fortelle deg en veldig kort historie om en mann som heter Truls. Og Truls, han ser på seg selv som en ganske alminnelig og vanlig mann. Og Truls, han er på en vandring. Og med seg på vandringen så har Truls med seg en sekk på ryggen. Og langs veien så plukker han opp forskjellige ting, og så putter han det opp i sekken sin. Historien om Truls, den er ikke så veldig lang. Men greia er at den vandringen som Truls er på, det er livet. Truls vandrer gjennom livet. Og med seg i livet så har han en sekk på ryggen. Så skjer det forskjellige ting, hendelser i Truls sitt liv, som han plukker med seg og putter det i sekken. Og til sammen så utgjør dette, disse hendelsene, det utgjør Truls sin bagasje. Og en sånn sekk har alle mennesker. Jeg har min sekk med min bagasje, mitt liv, mine oppturer og mine nedturer. Og så har du din bagasje, din sekk og din historie. Og i Bibelen så finner vi også utrolig mange mennesker. Mange mennesker med ulik historie, ulik bakgrunn og ulik sekk på ryggen. Og i dag skal vi se litt nærmere på en kar som heter Saulus. Og det første møtet vi får med Saulus er i Apostelgjerningene, kapittel 7, og vers 58, og videre utover i kapittel 8. Og i kapittel 8 i Apostelgjerningene, vers 3, så får vi et slags førsteinntrykk av Saulus. Og der står det: «Men Saulus plaget menigheten, for han gikk inn i hus etter hus, dro ut menn og kvinner og fikk dem fengslet.» Her får vi på en måte det første møtet med Saulus. Det var en svær forfølgelse av de første kristne i Jerusalem, og i spissen for dette så sto Saulus. Reiste rundt, dro kvinner og menn ut av huset og kastet dem i fengsel. En utrolig fæl jobb, vil vi si. Så var på en måte dette noe av det som Saulus hadde i sin bagasje, i sin sekk. Men så skjer det noe i Saulus sitt liv da, som jeg mener ikke bare forandrer hele hans liv, men som forandrer hele verdenshistorien. Og det som skjer med Saulus er at han får et møte med Jesus. Saulus får et møte med Jesus, og så forandrer det alt. Det skjer en helt enorm forandring i Saulus sitt liv. Det som skjer er at han var på vei til Syria, skulle fengsle de kristne der, og så møter han Jesus på veien. Og så skjer det en enorm forandring. Han som var en forfølger, blir en etterfølger av Jesus. Han som forfulgte, blir nå selv forfulgt. Og så tar Saulus navnet Paulus, som var det romerske navnet hans, og så er Paulus sitt liv snudd opp ned. Fra forfølger av Jesus til etterfølger av Jesus. Og kanskje er du en av mange mennesker som tenker det, at Jesus, dette med Jesus og sånn, det er bare for mennesker som fikser alt i livet. Dette med kristendom, dette med Gud, dette med Jesus, dette å gå på bedehuset eller i kirka, det er bare for folk som har alt på stell, som har fått alt til, som bare er greie, snille og hyggelige. Og kanskje kan historien om Paulus være med på å gi oss et nytt syn på det og hvem som kan være etterfølger av Jesus. For sannheten er at vi har alle vår bagasje. Vi har alle vår sekk med våre oppturer og nedturer, med våre feil og med vår synd. Og sannsynligvis så er ikke du skyldig i å forfølge de kristne og fengsle deg for deres tro. Men sannheten er at vi har alle vår bagasje. Vi har alle vår sekk med vår synd som følger med oss. Men så er de utrolig gode nyhetene. At Jesus kom for å ta vår sekk. At han kom for å ta vår bagasje. Han kom for å ta vår synd og bytte det ut med hans sekk, med hans bagasje, som var ren, rettferdig, uten synd, hellig og bare god. Det er gode nyheter. Og Paulus han skriver noe om det, om den nåden som han har fått oppleve i 1. Timoteus brev, kapittel 1, vers 15 og 16. Og der står det: «Dette er et troverdig ord, og verd full mottakelse, at Kristus Jesus kom inn i verden for å frelse syndere, og blant dem er jeg den største. Men av denne grunn fikk jeg miskunn, for at Jesus Kristus først kunne vise all langmodighet på meg som et forbilde
for den som skal komme til tro på ham til evig liv. Dette er utrolig gode nyheter. Og kanskje er historien om Paulus et av de flotteste og sterkeste bildene på Guds nåde og kjærlighet i Kristus Jesus. At han som var en forfølger, at han som var en voldsmann, at han fikk nåde. At han fikk møte Jesus, og så ble livet hans snudd opp ned. Og så er det kjempenyheter. At det Jesus gjorde, hans liv, hans død og hans oppstandelse, det var nok for en kar av Paulus sitt kaliber. Og da tror jeg på bakgrunn av disse versene her, at vi kan være så frimodige og si at var det nok for Paulus, det Jesus gjorde, så er det sannelig nok for meg og deg som lever også i 2016. Og skulle du være i tvil om dette kan gjelde for deg, om du kan være en av de som er med, så les historien om Paulus. Les historien om Peter som svikter, ikke bare én, men tre ganger når det gjaldt som mest. Les historien om kvinner som ble grepet i hor. Men du, les først og fremst historien om Jesus som lever, dør og står opp av graven for mennesker som meg og deg. Det er gode nyheter. Vi preikes.